Hallo YouTube, og velkommen til Cube Norge. Det er en stund siden jeg har lagt ut video, det er fordi jeg har mye problemer med PC-en, og at jeg har vært på sommerstevne, så uansett så hadde det ikke passet, uansett om PC-en hadde vært ødelagt eller ikke, så det er slik at jeg har ødelagt, men jeg har hatt problemer med å begynne å filme, og ja. Men som dere ser, jeg bygger litt noen farm her, lager et komplisert system. Jeg tror jeg bare gir opp på det, fordi det ble for komplisert for meg. Jeg sa jeg skulle bygge sånn high-tech greie, bla bla bla, og sånne ting som det. Men det ble dessverre ikke noe av. Men sånn er det bare, og det regner, og det er ganske kjipt, og det er natt, det begynner å bli natt, så da kommer det å dø, mest sannsynlig. Og i denne episoden har jeg tenkt til å, faktisk til å komme et nether, og finne en nether fortress, så vi kan lage Eye of Ender, og ting som det er. Hva var det jeg skulle nå? Ja, ho, det har jeg. Seeds. Vi må se. Legger litt på denne hiten, men det gjør ikke noe. Alt er utvokst, så det er en bra ting. Wow. Og jeg tenker ikke å skjønne at jeg bare fant det i noen nederportalen utenfor huset mitt, da jeg logger på en gang off-cam, og jeg skjønte ikke hvorfor, men sånn er livet, det er bare sånn det. Man finner mange rare ting. Man vet ikke hvor ting skjer for heller. Så skal vi se. Jeg kan lage mye brød av ditt, jeg. 19 wheat er bra. Ja. 45 seeds, det burde holde. Riker det. Og så har jeg selvfølgelig ku, kanskje jeg burde breed litt av deg også. Jeg kan lage litt brød, sånn. Så breed jeg bare dere. Åh, jeg har mange ku, jeg. Jeg hadde flere enn jeg trodde. Trekant. Ja, nei. Ok. Nei, bare takk. Ok. Fire brød, da spiser jeg noe med en gang. Sånn. Hæ? Hva i da foka? Hva sa jeg nettopp? Hva i da foka? Hva er da? Hva i da foka? Ok, nå har vi vært i nether, så dere ser, men så nå slipper vi å gå inn dit, for jeg har egentlig ikke lyst inn dit, men jeg må inn dit, for jeg har egentlig ikke vært der. Jeg vet ikke hva jeg sier, men jeg er sliten, jeg er nettopp jogger her for trening, det er, jeg tror det er 5 kuldegrader ut, og med vått hår og vått øynbryn, så blir håret og øynbrynet til is, så det var gøy å bare stivne helt på håret. Wow! En usynlig spider, hæ? Hva faen? Nå skjønte jeg hva... jeg tror det var... Enten så var det Soul Spider, eller så var det Strong Noob som snakket om det. Da, fuck. Invisible Spider. Wow, ok. Jeg skjønner ikke hvorfor, men sånn er livet. Livet er rart. Åh, noe grief island. Tomt av meg. Åh. Så drep dere. I helvete. Unnskyld språket. Men sånn er det bare. Ok. Og sånn. Huset er ikke ferdig enda, og... Ups. Men sånn er det bare. Skal vi se. Hva er det skulle? Ja, jeg skulle plante. Da gjør vi det slik at jeg bare plante. I'm just planting. Ok, jeg tror jeg holder nå
den første. For jeg har ikke nok seeds. Så ditt å forholde foreløpig. Åh, endelig slutter å regne. Tusen takk. Ok, akkurat ikke nok, men det bryr vi oss ikke. Ut av huset mitt. Ok. Så nå har jeg tenkt meg inn i Nether. Det er sånn vi gjør det her i verden. Eller, det er sånn vi gjør det i min YouTube-verden. Og forresten er det en ting som er jævlig awesome. Og når vi snakker om awesome, så er jeg blitt med i et YouTube-nettverk kalt Awesomeness TV, og det er awesome. Så det var kult. Jeg bare sendte søknad, og jeg ble med. Jeg fikk svar de to første dagene, og det var... Det sto at jeg kunne ta opp til 2 uker, så jeg er glad jeg fikk svar fort, og det jeg kan... Det er jeg faktisk takknemlig for, så... Tusen takk til Awesomeness TV. Om dere driver med YouTube, så burde dere gå og sende søknad til deg, og det er bare å søke opp Awesomeness TV på Google, og så finner jeg. Så lett det er det, altså. Skal vi se, ja. Nå bare ro... Kisten min er så rotet, da. Og jeg har så lite tid på filmen min av veka, fordi i morgen skal jeg på konfirmantundervisning og kunstskolen. Så skal jeg på kino på onsdag, men jeg får tid til å filme litt før kinoen, og litt etterpå. Og på torsdag skal jeg ut på shopping, om han er dress til et nyttårsball, og så... Hva mer, ja. Og så... Og på fredag så drar jeg til Trondheim, skal på svømmestadene. Det kommer til å bli gøy, og jeg kommer ikke hjem før sent på søndag, tror jeg. Men det gjør vel, det er vel ikke så farlig, ja. Hæ? Håper ikke. Skal vi se. Jeg må bare forsikre meg om hvor kuen er, hvor mange kuer jeg har. Ok. Det her er dere han på, ja. Hei. Ok, så jeg tar en sjanse på å drepe en ku, ja. Ok. Sånn, ja. Jeg kan egentlig drepe alle kuene her, og så blir det... Heldigvis, jeg har ikke filmet... Jeg har ikke filmet på evigheter. Ok. Lager mitt armor. Sverd, jeg kan lage mitt sverd også. Og så en pickaxe. Ok, da lager jeg min armor. Jeg trenger bukse og sko. Da gjør vi sånn. Og så tar jeg det på meg sånn, og så lager vi et sverd og en pickaxe. Da er vi egentlig klare til å dra, tror jeg. Hva var det jeg tenkte på? Jeg tar med litt cobblestone, sånn tilfelle jeg må sånn langt. Jeg hører en RPGX der også, så hører noe. Slimeball, den beholder jeg. Kanskje jeg burde ta med det i tilfelle portalen slutter å funke. Så. Vi får se. Sword. Jeg trenger ikke... Nei, jeg trenger ikke bøtte, heller ikke potet. Jeg kan lage meg brød. Sånn. Og så... Der har vi nok stik. Og da tror jeg at vi er stort sett klare til å gå. Kanskje jeg kommer til å klare den energimenten der at jeg må sende en fireball tilbake til en grast. Kanskje jeg klarer. Så jeg har en god del mat nå. Det er bra, og vi kommer til å gjøre det bra, vi. Jeg tror ikke jeg tar med diamond pickaxe. Nei. Helst ikke. Så skal vi se. Da er vi klare til å gå ut til Nether. Da skal vi utforske litt. Det kommer til å bli gøy.
Kom igjen nå. Bring it on, bitches. Ok. Wow, lag. Ok. Ok. Jeg skjønner ingenting nå, men... ok. Jeg får mat. Så... jeg har ikke så mye å klage over. Men... sånn er det bare. Oi, det legger litt. Lell. Synd det. Oi, er det alt som er igjen? Jeg ser ut som noen har vært her allerede. Jeg er ikke 100% sikker. Skal vi se. Jeg ser ikke noe fortsatt enn det går an. Og hva... nei, hvorfor gjør jeg det? View settings, render distance, 8 chance, jeg tror det er sånn normalt. Skal vi se, jeg satt på å finne Nether Fortress, det legger litt sånn her nå, men håper det gir seg etter hvert. Håper det gir seg. Ok. Da gjør vi, da går vi bare ned og utforsker litt. Jeg har veldig dårlig syn, så... eller, jeg har ikke dårlig syn da, men... jeg tar ikke ting på lang avstand, ok? Så hjelp meg om... hjelp meg om du ser... ok, du holder vekk fra meg. Om jeg holder meg vekk fra deg, så lover du ikke å drepe meg, ok? Avtale? Good. Ok, det ser ut som noen verter allerede, fordi jeg ser dørt der borte. Så... jeg har ikke sett så mye på YouTube enn til andre, så jeg er ikke sikker på hvem som allerede har vært her, men vi får se, vi får se. Jeg tror ikke vi trenger quartz egentlig, jeg kunne jo gjort det for XP, men nei, jeg føler ikke for det akkurat nå. Skal vi se, dette er sånn risky bitch ass mission, ok. Da graver vi oss ned, for jeg har ikke lyst til å droppe ned der, og så risker hele livet mitt, og ja, det er sant. Jeg stoler ikke... nettopp, jeg stoler ikke på Ita. Jeg stoler ikke på Ita hele tatt. Ok. Nope. Ok. Nope. Jeg... venter litt med å jobbe nedover. Ok, nå tror jeg at jeg jobber nedover. Sånn, ja. Ok, ikke grave rett ned. Pass på. Ikke grave rett ned. Ok, dette liker jeg ikke. Ok, her kan jeg droppe den. Oi, jeg mistet en god del liv, men... hvor er det jeg kom fra egentlig? Det kom derfra, så da går jeg bort hit. Det er så stort. Hvorfor må det være så stort? Og øde. Åh, jeg liker ikke dette. Ok, jeg liker ikke det hele tatt. Ok, klarer jeg å bygge meg over der, uten å dø? Hva? Er det fortress? Nei, det var bare lava. Åh, jeg har lyst til å finne Nether Fortress. Ok, jeg kommer til å dø bare så dere vet det, så... hvis... ses i et annet liv i en annen serie, for jeg kommer til å rage quit i denne serien om jeg ikke kommer til å daue nå. Ok, jeg hører en ghast. Jeg vil ikke bli drept av en ghast nå. Om du kommer og dreper meg nå, din jævel, så skal jeg komme og drepe deg selv med egen fireball, så jeg får en achievement. Ok, hvor er du nå, scout på meg? Du er her oppe et sted. Så der er du. Da kommer vi til å klare deg da. Ok, kommer vi til å klare det da? Det er en big question. The question of the day. Se. Ok. Jeg tror jeg må litt høyere opp, for da blir det lettere. Ok, kommer jeg til å ta sverdet mitt? Oi. Ok, stopp brenne. Stopp brenne. Ok. Ok.
Du skal dø, ok? Du skal dø, sant? Lover du meg at du skal dø? Hæ? Lover du meg at du skal dø? Du skal dø, ok? Ok, jeg er sikkert død nå. Jeg er sikkert død. Farvel, verden. Å, helsike. Å, helsike. Ja, mamma. Mamma. Hjelp meg. Hjelp meg. Ok. Hjelp meg, mamma. Mamma. Ok. Hva skal vi kan gjøre? Fuck flammene. Fuck, bam, bam, bam. Fuck lava. Fuck deg. Ok. Så du vil ha bråk, hæ? Åh, helsike. I don't like this. I love it. I don't love it. I hate it. Ok. Ok. Skyt meg, skyt meg. Skyt meg. Kom igjen, skyt meg. Fuck you! Yes, perfekt. Det var lave der også. Nei. Hvorfor var det lava akkurat der? Alt jeg har igjen er to netherreggers stack med cobblestone i fin stil. Why you do this? Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Fuck you, motherfucker. Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you, bitch. Jeg mistet alt jeg hadde på grunn av deg. Åh. Kan du bare la meg være i fred? I 5 sekunder? Hvorfor? Ok. Jeg avslutter. Jeg avslutter. Jeg gir opp. Jeg har lyst til. Jeg avslutter. Jeg avslutter. Ok. Ok, jeg har det bra. Om du likte videoen, om du liker videoen, så kan du gi videoen en like, du kan kommentere, og du kan abonnere. Jeg er som har sett link, jeg er pissed, og jeg ser dere senere. Ha det.